Hei, jeg heter Raymond Johansen og politiker I Arbeiderpartiet. 14. September så det kommunevalg. Det viktigste at du bruker stemmeretten din. Hvis du usikker på hvilket parti du skal stemme på, så bør du følge valgkampen på en annen kanal. Sånn, du skal bare følge litt. Her på TV Norge de mer opptatt av andre ting.